går. Jeg vet jo det at det mangler et par mann her, men hvis dere trenger deg noen av telefonnummeret til prinsessen, kanskje hun kan få. Altså, sitter du av deg viktigste mann her, jo. Vi fikk av Dukkaprevyen. Sist det var vi hadde oppvarmingsband, så var det Trevis som trengte på oss. Det er jo ganske viktig, for at, det er jo faktisk 10 år siden nå at dere møtte han Knut Erik Jensen og laget denne filmen som har bare blitt så bra, og som har løftet dere opp. Hva har det gjort for dere? Det vet jeg, jeg har jo glemt det. Å herregud, det her spørsmålet har forberedt jeg i Oslo. Hva sier jeg? Det er et nydelig journalistikk, dette hele. Går det opp, eller går det ned? Hva vil du si da? Jeg vil bare be mann for å synge her. Det er jo ikke vanligere enn det. Du bør trenger jo ikke å spørre om hvorfor de synger. Det er jo ikke det. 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 Vær så god. Vær det jo. Man er cool. Vi kom hit, så fikk vi beskjed av å være stilt i vissen at det skulle være en rett og rett stemning her til det hyl og sånt, og da tenkte vi, og det er vel, det skal vi da sette i stoppet. Det stoppet. For vi har da hele tiden tatt det bortsett som på alvor. Så fikk vi samtidig beskjed om vi måtte falt oss i kortet. Det har vi egentlig ikke tenkt å gjøre. Knut Erik, hvordan er du til meg? Du kan gå, for det er huset ikke regnet før det blir stort. Hvis du så gjerne lyst til å søvne, men det må slette seg ut på håret med oppvalget. Nå skal vi be han Knut Erik Jensen om å dirigere en sang som han er så glad i. Og som guttene skal sønge til her, jeg er oppe. Den heter Vikingesønne, og hvis han vil gi seg litt der for å gi dem ton, så hadde det vært fort. Kan vi si det sånn? Det er bra å se at han Odd er still going. Det er sånn at han går til alle. Thank you.
Come here.